Barthar Plays. Beep. Hallo, du. Mitt navn Barthar, og velkommen tilbake til en liten kjapp infovlogg om lørdag den 14. februar. I morgen klokka 14.00 skal jeg og Viking Drømle / Ståle ha en 12-timers stream, folkens. En 12-timers stream. 12. Sånn. 12-timers stream der vi skal spille for eksempel Minecraft, GTA, altså Minecraft minigames, Minecraft adventure map, skal sikkert spille for generalens server, og vi skal snakke med dere for dere som vil, og vi skal da stream fra 14.00, altså lørdag 14. februar klokka 14.00 til søndag 15. Så er jeg januar. Lørdag 14. februar til søndag 15. februar klokka 02.00. Brått så holder vi på litt lenger hvis det er mange som ser på, og bare koser seg med streamen eller aktiv chat eller så, ja. Og kanskje det blir brått litt CS vi skal spille, så videre og så videre. Så det er da 14.00 til 02.00. Og da blir det også noen pauser, fordi jeg må ut med bisha og sånne ting. Og ja, vi skal bare kose oss med stream, spille, ha det gøy. Bare kose oss, rett og slett. Sitte og spille, sitte og kose oss, og så, ja. Så det jeg sa, rett og slett. Så jeg håper dere har lyst til å stikke innom der. 14.00, søndag den 14. februar. 14.00, 14. i andre. Det var litt gøy å si. 14.14, annen. 14.00, 14.2. Eller noe sånt. Så ja, jeg håper dere stikker innom der, og den starter da 14. februar, 02. Nei, kødda, 14.00. Så stikk innom, så håper jeg vi ses der. Så ja, stikk innom. Twitch.tv / Barthar98. Så ses vi, ha det.